Det er like spennende hver gang, dette her. Går det bra? Det er enkle saker. Det er det som er så fint med skulptur. Det er å hjelpe. Teknologisk utvikling har ikke hjulpet noe som helst. Man har det samme utgangspunkt som hulemannen, egentlig. Fordelen med å drive med dette her jeg driver med, det er at man kan holde på så lenge man... Man går ikke av med pensjon. Tvert imot. Så har man en sjanse altså til å bli bedre og bedre. Han var altså en veldig begavet komponist. Min venn Odd Nerdrum mente at han var helt genial, men at han ikke hadde en ambisjon, han hadde ikke ambisjoner. Han var forble liksom på sin plass som kapellmester da. At han ikke var ambisiøs nok. Fantastisk høyt av håret hans. Helt oppi her. Må stramme opp litt her, tror jeg. Jeg er ikke sikker på om jeg er kunstner. Jeg lager statuer. Jeg sier at jeg lager figurer i leire og støper i bronse. Og det er utrolig morsomt, altså. En annen ting er at hvis man mister leire på gulvet, så er det lurt å ta det opp, for da får man litt blod i hodet, så tenker man kanskje litt bedre. Jeg har nettopp vært i Paris og sett på en Rodin-utstilling. Han har laget noen portretter også, som er helt... Helt utrolig levende. Hvis man går og ser på ørene hans, så er de så... Hvert øre er liksom, på de forskjellige personene, er gjort helt sånn karakteristisk, altså. Han har sånne tydelige flipper, han her. Som stikker litt ut.
Ja, jeg fortsetter jo på denne her da. Man går jo mer og mer inn på det da, knapper til liksom proporsjoner og alt sånt som kommer etter hvert. Det er ikke noe man gjør først, og så gjør man detaljer etterpå. Detaljen er, det er ikke noe som heter detaljer egentlig. Det er bare kuler og dumper. Det er en vanlig mann. Ja. Så denne skal du ha hel ut? Ja, noenlunde, da. Det står Johan Halvorsen i Netto. Ja, det. Har du sett det? Nei, jeg har ikke det, men jeg vil gjerne ha den bevart. Og så kan jeg bare legge klær på. Akkurat. Jeg har mange ganger stått og lagt siste hånd på verken, mens støperen setter i blikker. Ja. Det blir aldri ferdig. Når du begynner å sprute gips, da pleier de å trekke seg unna. Ja. Du har hørt Bojarenes inntogsmarsj. Jeg kjenner ingenting til noen musikk i hele tatt. Det er jo dårlig. Har du ikke hørt på ønskekonserten? Kjenningsmelodien. Er det, ja. Der ser du. Ja. Tiden har stått stille i tusenvis av år når man står med en leirklatt. Har ikke hjulpet noen ting. Atombomber eller mobiltelefoner spiller ingen rolle, altså. Kan man tenke seg i fremtiden at det blir så velorganisert, og alle skal være så nyttige at man kanskje ikke vil få lov til å drive på sånn som dette er. Jeg har laget en åttekantet. Det er et forslag. Ja. Fordi alt er åttekantet her. De basene på den der Bjørnson og Ibsen er åttekantet. Det er åttekantet, musikkpavillongen. Ja. Så tenkte jeg at det ville passe inn, faktisk. Ja. Samtidig som vi... Jeg har ikke tenkt så mye på det. Ja, nei, men det er veldig fint. Der har vi... God dag. God dag, god dag. Åsse Gulden. Jeg heter både Grieg og Halvorsen. Han er sønn av den store komponist. Ja. Du skal se den, stå denne veien. Så skal du ha det beinet der og den litt lenger frem, sånn. Du kan ikke gjette størrelser og sånn. Du må se det på plass. Så det er kjempeviktig. Figuren blir liksom litt grann større. Det er jo morsomt. Dette er helt uvurderlig å vite at rumpa er akkurat innenfor der. Og ikke lenger inn eller lenger ut. Ok, da tar vi jakka. Ja. Nei, stå rett mot meg. Sånn, ja. Du vet, denne skal stå ved siden av Ibsen og Bjørnson. De er laget av Stefan Synding. Og Bjørnson kalte statuen en permanent bakvaskelse. Fordi han har blant annet ikke kjønnsorganer under buksa. Det er helt... Han er helt flat. Okay. Og det er sånne feil man ikke må gjøre, altså. Leke i sandkassen. Stekespade fra IKEA.
Ja, klatter skaper i seg selv liv, uten at det egentlig ligger i formen. Bare det er, det blir et levende bare av klattene. Hodet er det viktigste. Det må ikke være for stort. Hvis det er for stort, så går det galt. Det får jeg se på. Kanskje litt stort. Ikke i profil. Men. Min lunsj består hver dag stort sett av en boks sardiner. Jeg håper det er sunt. Mat og bøker. Jeg har et lite kunstbibliotek her. Så har jeg en byste av Monsieur Rodin. Som også er god å ha. Morsom å se på en gang iblant. Får seg en liten uppercut. Det er som å se på liksom Dovrefjell eller noe sånt, dette her. Det er en slags formasjon som er de enorme sprangene og dybdene i tingene her. Det er som en slags fjell. Februar og første uka i mars har jeg på meg til den store figuren. Så jeg må bli ferdig med dette her og her. Alle noen dumper man kommer borti. Sånne dumper hvor alt som motvirker at det er flatt. Det er altså en ren nytelse. Flatt, det flate er døden altså. Nå sitter jeg. Vi har dette punkteringsapparatet, eller pantografen. Når den nålen hviler på modellen her, så er det en tilsvarende nål her, ser du. Som viser hvor overflaten på den store figuren kommer. Bygger man bare ut her. Så på den måten kan du jo få alle punktene på den modellen helt nøyaktig her ganske fort. Nå er vi i sving med leira. Og det er deilig. Kjølig og sensuell samtidig. Og den store forventningen. Noen er pedofile og noen er litt av hvert. Mens en som arbeider med klassisk kunst, i klassisk form, det er altså en legning som du ikke kan fri deg fra. Uansett hvor mye du kjeft du får, eller, så kan man ikke la være. Så det er et virus. Er det noe i det, eller? Er det litt jeg føler meg smittet, mener du? Ja, det er klart man er det. Tenk på alle de vidunderlige kunstverkene man har sett, så får man lyst til å lave noe selv. Det er fryktelig hvis det slår over en at man skulle ha gjort det annerledes. Eller. De forberedende arbeidene er såpass gjennomarbeidet at jeg tror at jeg har det under kontroll, da, men man vet aldri. Ja. Hode.
Her er nesa. Haka. Man må liksom følge med over hele figuren. Jeg må la det gro frem organisk på en måte. Nei, det ser kort ut. Skjønner ikke. Jeg skjønner ikke helt. Ja, man skal ikke drikke for mye rødvin. Jeg var på teaterkaféen i går. Da ble det jo alltid litt. En flaske rødvin for mye. Så jeg gikk her og så i går. Jeg kunne ikke skjønne hva det var som var gærent med det huet. Og så, da jeg kom i dag morges, så sjekket jeg, og da viste det seg at jeg hadde bommet på noen punkter. Da, så, så hele greia liksom forsøvet. Så jeg var litt ute og kjøre i går, altså, den der hodet. Men nå er det, nå sitter den, jeg må ikke, jeg må på en måte ikke fravike, altså, noe vesentlige ting her, for da går det gærent, altså. Bernini, den berømte barokke bildhugger, snakket om å se på skulpturen i en omvendt, altså, omvendt i en kikkert, sånn at du får den forminsket. Man må gjøre alle mulige krumspring for å prøve å se, komme på innsiden av figuren. Det er altså tingen. Det kan jeg jo ikke, men jeg kan innbilde meg det. Å stå inne der og kikke ut gjennom gluggene til Halvorsen. Alt er så avhengig av hverandre at det syns, alt du gjør syns. Selv om det er forskjellige individer og forskjellige motiver og alt det der, så er det samme greiene du driver på med hele tiden også, som surrer og går. Formen og overgangen og proporsjonen. Og det er det man arbeider med hele livet for å komme på innsiden av det der. Jeg håper han kommer opp trappen her ordentlig i dag. Her kommer de. Her kommer du rett til døren. Ja, det var glimrende. Du skulle bare vite hva jeg har vært igjennom. Ja. Men det skal du få vite en annen gang når vi er bedre sid. Ja. Her står... han står og så holder... Det er så spennende, skjønner du. Ja. Det er liksom like før han tenker seg at nå skal symfonien begynne om 2 minutter. Ja, ja. Å, nakken og hele greia, altså. Ja da, jeg... Kan jeg få gi deg en klem? Ja, selvfølgelig. Ja, det var enestående. Som sagt. Oi! Åh, det skulle hett meg noe drastisk, så jeg ikke hadde fått oppleve dette. Dette skal jeg i hvert fall ha med i livet.
Det må være vidunderlig å kunne yte en sånn ting. Ja da, for så vidt. Det, ja, ja. Det er jo, jeg har vært veldig... Det er jo ikke en måned, det er jo ikke et år. Det er ikke morsom sånn... oppgave. Jeg er veldig glad. Jeg liker ham veldig godt. Din far. Men det viser seg altså hver gang. Så er det akkurat som figuren tar over. Den plutselig begynner å forlange ting som, av deg som du ikke... Som du bare må gjøre. Så jeg hadde en skikkelig omgang med buksebeina, blant annet, på denne figuren. Jeg måtte gå dypere inn i foldene og finne et slags system, slik at det ble mer uttrykksfullt. Det var for flatt. Og da kan man, da må man bare utsette støping og alt, altså. Du må la figuren selv bestemme. Ja, det et oppløftende syn. Jeg så glad når man endelig har bestemt seg for å støpe. Når man ikke kan gjøre noe mer når den støpt, da ser man kanskje kvaliteten den har. Da. Og så lenge du arbeider med den, så ser du bare det den mangler liksom, hele tiden. Man er ikke fornøyd med noen ting, ikke sant? Fordi... Faen. Komisk. Det var en eller annen filosof som snakket om at i å være menneske, da er du per definisjon ulykkelig hele tiden. Egentlig. Fordi det alltid et misforhold mellom ambisjonen og det du oppnår. Ja. De siste tingene som foregår inne i huet på deg når du skal avslutte noe, det, da lærer du veldig mye, altså. Av den prosessen. Derfor er det veldig viktig å gjøre noe ferdig. Komme videre. Hokusai, sa en japansk tegner og maler. Han ble flere og 90 år. Han sa hvis jeg hadde 10 år til, så skulle jeg virkelig ta innersvingen. Ta innersvingen på den her. Så det er jo litt sånn. De sier at leire er livet, gipsen er døden, og bronsen er gjenoppstandelsen. Ja, her ser dere
de første beina. Han har jo skåret dem opp nå, så du får ikke noe inntrykk av det, men... De måtte altså kasseres. Det har vært sånn tidspress at jeg bare sendte den til støperne med en gang. Og når jeg da får den da sett i bronse, så ser jeg ting som jeg har bommet på. Altså. Så jeg måtte bare gjøre det om igjen. Dette har jeg aldri gjort før da, begynt å støpe deler av figuren om igjen. Men jeg har gjort det altså. Ja. Jeg vil ikke ha noen riper i lakken her. Det bare sette her, ja. Tenker hvis jeg var i en annen by, besøke i en by, og så kommer jeg forbi byens nasjonalteater, og så ser du en statue som står der. Tenker jeg, ja, hvis den hadde stått der, hva hadde jeg syns? Det er vanskelig, altså, forestille seg. Men ikke verst. Ikke verst. Det er så fin det, altså. Det er en fantastisk jobb. Ja.